Det er bedre å tisse på røyken enn å røyke tissen. Jo, Eivind og Espen var gode venner. Men en dag møtte vennskapet deres en stor utfordring. To kola, takk. Jeg har bare en igjen. This coke ain't big enough for the both of us. Skal vi ta et slag biljard over kola? Jo, Eivind, du vet det. Jeg har aldri tapt i biljard. Espen Iversen. Jo Eivind Ulvestad. Men colaen hadde en bitter ettersmak, og snart begynte det å skje grusomme ting. Hvem har punktert hjulet mitt? Fasikken, kan jeg lage hål i hatten? Hvordan skal dette ende? Fasikken, snart på en kino nær deg.